Nie? I dag skal vi snakke om hvordan lage fotokollasje til din fars bursdag. Det første du må gjøre er å finne noen fotos til din fars kollasje. Og da må du finne bilder som appellerer til din fars interesser. Og min fars interesser er røyk, det er sigaretter. Så da har jeg noen heftige bilder av røyk her. Og min fars interesse er også Lord of the Rings. Da kan du begynne med å klippe ut en form på denne her. En sirkel kan være bra. Pass på blodtap her. Hvis du klipper deg i hånda og begynner å blø, oppsøk profesjonell hjelp. Da snakker vi offisielt medisinsk personell, ikke noe folkemedisin. Folkemedisin eller ikke-vestlig medisin kan være fascinerende, men det er faktisk for lite empirisk grunnlag til å si at det faktisk funker. Og ja, det virker harmløst med en fyr som for eksempel Snåsamannen, men det er snakk om prinsipper her, nemlig hva som faktisk er kunnskap og ekspertise. Far min har et helt fokka forhold til Ringenes Herre, Lord of the Rings. Det varierer nemlig hva han syns om det, så det er litt farlig å gi han bilder av det. Enten så blir han glad av dette her, eller så blir han sur og trist. Men det er en del av spenningen, det med fotokollasje. Og til slutt så kan du jo vurdere å skrive gratulere med dagen. Men det blir kanskje litt, noen liker ikke det her, for det blir litt for tydelig. Så det kan være lurt å la faren din lure litt. La han spørre seg da, er dette til bursdagen min? Og til slutt, det kan hende at politiet dukker opp når du er ferdig med fotokollasjen din for å hente deg til fengsel. Men da må du bare stå på ditt. Du må bare si, jeg har bare laget en fotokollasj, og they come on strong, som de sies, men til slutt så har de faktisk ingenting på deg, du har bare laget en fotokollasj. Yeah.